Takk for det. Da har vi kommet til punkt 13 i disposisjonen. Det er også det siste punktet med et innhold. Saksbehandlingen. Det er jo den, det blir på et vis den atte subsidiære anførselen fra denne side, om at hvis vedtaket ikke materielt sett er ugyldig, så er det ugyldig som følge av feil ved saksbehandlingen. Så var jo noe av det siste advokat Hambro poengterte, at vi også har en anførsel om at vedtaket er tuftet på feil fakta. Det er jo formelt sett en materiell anførsel. Jeg må nok en gang dele ut litt ytterligere cellulose. Det retten da har fått er noen sider fra henholdsvis Frihagens forvaltningsrett av Bernt og, altså videreført av Bernt og Rasmussen. Og så vil man etter hvert få se at man også har noe fra Torstein Eckhoff og Eivind Smith sin lærebok i forvaltningsrett. Det er noen andre sider av den også i utdraget. Han hadde bare ikke fått med de sidene jeg tenkte å bruke. Hvis vi blar til den første siden jeg har fra Eckhoff Smith sin forvaltningsrett, det blir da på side 7, hvis retten har funnet det, så ser man overskriften krav om korrekte fakta. Og dette formodes å være kjent stoff for retten, samtidig så er det greit å bare ha det grunnleggende med seg når man skal anvende reglene, selvfølgelig. I de foregående avsnittene har vi diskutert om subsumsjonen av fakta under rettsleger som gir forvaltningen kompetanse overlatt til forvaltningen selv. Et hovedspørsmål har vært hvilke fakta som kan eller skal trekkes inn. Forvaltningens saksbehandling skal ikke minst bidra til at fakta som kan være av betydning for å avgjøre en sak blir klarlagt og riktig bedømt. Dette gjelder blant annet reglene om utredningsplikt i paragraf 17 blant annet, varsling, partsoffentlighet. Og når begrunnelsen for enkeltvedtak skal nevne de faktiske forhold som vedtaket bygger på, blir det enklere å kontrollere de påberopte fakta er korrekte. Hvis ikke skyldes det ofte svikt i saksbehandlingen. Og alle disse tingene skal jeg selvfølgelig nærmere tilbake til. Og allerede her så ser man jo den nære sammenhengen mellom kravene til korrekte fakta og kravene til saksbehandling. Men uten hensyn til saksbehandlingens kvalitet må forvaltningen utøve sin kompetanse på grunnlag av korrekte fakta. I mangel av lovbestemmelser om hvilke krav som må stilles til bevis, må det som utgangspunkt kreves en overvekt av sannsynlighet for at de fakta som blir lagt til grunn er korrekte. Dette stemmer med det alminnelige utgangspunktet i sivilprosessen. Så ser jeg ingen grunn til å ta med det som går på særlige krav. Men jeg blar videre til neste side. Og så sier de noe om lovbundne avgjørelser, noe om skjønnsmessige ord og uttrykk. Og så leser jeg det som står om utenforliggende hensyn. Feil på de to foregående punkter fører til at avgjørelsen etter sitt innhold ligger utenfor det forvaltningen har kompetanse til å bestemme. Dermed vil feilen som regel vil føre til gyldighet. Når det er tatt utenforliggende hensyn, trenger det derimot ikke å være noe galt med resultatet. Det kan for eksempel tenkes at det faktum som ble påbrutt bare var ett av flere som trakk i samme retning, og de andre uansett ville ha vært avgjørende. Men kravet til fakta gjelder også her. Ugyldighetssvikt i de faktiske premisser for skjønnet kan føre til at vedtaket blir ugyldig. I rettstidene 1960 siden 1374 hadde en drosjeier således fått avslått sin søknad om fornyet bevilgning med den begrunnelse at han ikke hadde holdt bilene sine i god stand. Under saken viste seg imidlertid at det ikke hadde vært noe å utsette på materiellet. Vedtaket hvilte derfor på sviktende faktisk grunnlag og ble av den grunn ansett ugyldig. Og i rettstidene 2009 851 ble et av vedtak fra utlendingsnemnda kjent ugyldig fordi et uriktig og mangelfullt faktisk grunnlag klart kunne ha virket bestemmende inn på avgjørelsens innhold. Og der ser vi også det neste poenget som retten har med seg, at det må jo være et innvirkningskrav, det bestrides selvfølgelig ikke. Det er ikke enhver faktafeil som kan føre til ugyldighet. I likhet med saksbehandlingsfeil. Vi kan jo ta med oss neste side også. Et lite øyeblikk. Der står det noe om prognoser, så
som jo har en viss relevans i denne saken. Skjønnsmessige avgjørelser bygger under tiden på forutsigelser, prognoser i parentes, om faktiske forhold, for eksempel om den fremtidige utviklingen på et område, eller om hvilke konsekvenser en avgjørelse vil kunne få. Ekspropriasjon til boliger kan for eksempel bygge på antakelser om befolkningsvekst, forbud mot visse fiskeredskaper kan være begrunnet med at bruk av dem vil føre til overbeskatning, og en eksportregulering med at den vil gi et bedre samspill mellom den innlandske markedsregulering og eksporten. Det er forholdet vanskelig å ha fasiter om, selvfølgelig. Svakheter ved slike prognoser kan ikke bedømmes på samme måte som fakta, som i prinsippet var sanne eller falske da avgjørelsen ble tatt. Det er ikke tilstrekkelig til å konstatere feil at kontrollinstansen ikke tror det vil gå slik forvaltningen har antatt. Det er heller ikke nok at forutsigelsene senere har vist seg å slå feil. Bare hvis den var uforsvarlig ut fra det forvaltningen visste eller burde ha skaffet seg om kunnskap om da avgjørelsen ble truffet, kan vi tale om feil i fakta. Og det har jo blant annet relevans for eksempel for prognosene for oljepris. På vedtakstidspunktet så var den prisen man hadde til grunn for åpningen av Barentshavet sørøst uforsvarlig. Det om korrekte fakta, det anføres jo altså at man har, og da særlig på økonomien, som retten antageligvis har skjønt, at der har man basert seg på feil faktagrunnlag, og det fører til materiell ugyldighet. Da går jeg over til saksbehandlingen og sier noe først overordnet. For hva var gjenstand for saksbehandling da staten tildelte utvinningstillatelsene? Dette var jeg så vidt innom når jeg omtalte samfunnsøkonomien, men jeg gjentar det her. Det staten skulle vurdere da de tildelte disse konkrete utvinningstillatelsene var, burde staten åpne Barentshavet sørøst 10. juni 2016? For det var ved det vedtaket man ikke kunne gå tilbake på det. Burde staten fortsette å tildele utvinningstillatelser i Barentshavet sør 10. juni 2016? Det gjorde man jo med disse tillatelsene. Og burde staten tildele disse konkrete utvinningstillatelsene 10. juni 2016? Så det er på en måte tre vurderingstemaer på et overordnet nivå. Og man kan jo da, ikke sant, se for seg at det burde vært gjort grundigere vurderinger for enkelte av disse. For eksempel når det gjelder, som vi skal se, når det kommer til lokale miljøet, så vil det jo kunne være store variasjoner i det tema som burde vært utredet. Dette er viktige spørsmål som krever både grundige utredninger og grundige begrunnelser. Det er altså utredningsplikten og begrunnelsesplikten denne side vil anføre er brutt. Og når vi sier at det er viktige konsekvenser, så synes jeg ikke at det er nødvendig å fremheve hvor ekstremt alvorlige miljøkonsekvensene er. Det har vi jo vært gjennom i flere dager nå. Men jeg vil si noe om forholdet mellom miljøkonsekvenser og økonomi. Fordi, i alle fall slik jeg forstod staten i forbindelse med deres innledende innlegg, så var man opptatt av all den grundige saksforberedelsen man hadde gjort, angivelig, tilknyttet alle miljø- og konsekvenser. Det er gjort mye arbeid. Det er mange underrapporter i konsekvensutredningen som angår miljø. Det bestrides selvfølgelig ikke. På den siden bestrides det at det er tilfredsstillende. Det kommer jeg nærmere tilbake til. Men det er et vesentlig poeng at man må skille mellom vedtakets begunstigende virkninger, altså det man ønsker å oppnå med vedtaket, og de ugunstige virkningene, skadevirkningene i vedtaket. Det at man har hundrevis, om ikke tusenvis, av rapporter om skadevirkningene, veier ikke opp for at man ikke gjør grundige eller gode nok vurderinger av fordelene ved vedtaket. Hvordan kan man egentlig, hvis man skal veie to ting sammen, vite om dette veier opp for dette, helt uavhengig av hvor mye det her er, hvis man ikke vet hva som ligger i den hånden? Dette var et tema allerede, og sikkert før det også, i forbindelse med behandlingen, høyesterettsbehandling av Alta-saken på 80-tallet, 70-80-tallet. Hvis vi slår opp, unnskyld, på side 11 i juridisk utdrag nummer 2, eller bind 2,
så vil vi finne en artikkel skrevet av Torstein Eckhoff, publisert i TFR. Unnskyld, Lov og rett. Jeg skal ikke bruke tid på å forklare og gå gjennom hele den artiklen, selv om det er mange interessante paralleller mellom Alta-saken og denne saken hva gjelder saksbehandlingen forut for vedtakene. Men man ser midt på side 11 med avsnittet som begynner «Det jeg hittil har omtalt», hvis retten er med meg. Ja. «Det jeg hittil har omtalt gjelder mulige skadevirkninger av reguleringen. Men de fordeler den ble antatt og medføre utgjorde selvsagt også en viktig del av avgjørelsesgrunnlaget. Sentral betydning i denne forbindelse hadde antakelser om det fremtidige behov for kraft i Finnmark og i landet som helhet. Man anslo den gang behovet for å være større enn man gjør i dag. Etter mitt skjønn er det tvilsomt om Alta var blitt besluttet utbygget hvis man ikke hadde overvurdert behovet for elektrisk kraft.» Ikke sant? Hadde man ikke overvurdert det positive vedtaket, så ville antageligvis ikke beslutningen blir truffet, i hvert fall ikke etter Torstein Eckhoff sitt skjønn. Tilsvarende her hadde man ikke overvurdert de økonomiske positive virkningene ved dette vedtaket, så ville man ikke truffet. Mer konkret, jeg går over til utredningsplikten, og jeg begynner med de rettslige utgangspunktene. Og her har jeg jo allerede gitt noen frampek, men jeg vil gjerne putte det i sin riktige kontekst. Petroleumsloven har noen krav, prosedyrekrav, som veldig gjerne kan kalles utredningskrav. Man har krav til konsekvensutredning. I ordet ligger det jo et utredningskrav. Og paragraf 3.1 med petroleumslovens forskning stiller veldig klare krav til at man skal foreta en konsekvensutredning, og den er utførlig og omfattende. Det har vi vært gjennom i denne saken. Så i forbindelse med åpningen så har man krav i petroleumsloven. I forbindelse med selve tildelingen, det som jo angripes i denne saken, så følger det ikke noen eksplisitte saksbehandlingskrav i paragraf 3.3, paragraf 3.5. Mens det i petroleumsloven paragraf 4.2 stilles nye krav til såkalte konsekvensutredning. Altså det som gjelder godkjennelsen av PUD og PAD i forbindelse med det. Og så kunne man i alle fall, fikk jeg, et inntrykk fra statens innledende innlegg, et oppfatning av at man derfor, i dette midterste leddet, det som vi jo har til behandling i denne saken, ikke har noen særskilt plikt til å foreta grundige utredninger. Og da er denne sides klare anførsel at forvaltningslovens generelle utredningskrav kommer inn med full tyngde og supplerer både paragraf 3.1 og paragraf 3.3, paragraf 3.5. Det har vi sett omtalt i juridisk teori allerede. Jeg ber retten slå opp på side 296 i bind 2, som illustrerer hvordan forvaltningsloven paragraf 17 supplerer paragraf 3 gjennom åpning, fordi det retten vil finne på side 296 gjelder saksbehandlingsreglene for åpningen, og det siste avsnittet før paragraf 3.2, og da er vi da i kommentarutgaven til petroleumsloven til Ulf Hammer med fler. Det sentrale poenget ved fjerde ledd er etter vårt syn at det er departementet som avgjør hvilke konsekvensutredninger og analyser som skal utføres, hvor omfattende datainnsamling som er nødvendig, og så videre, før beslutningsgrunnlaget er tilstrekkelig til den interesseavveiningen som skal forestås. En domstolsprøving av saksbehandlingen ved åpningen av nye områder vil etter vår vurdering dreie seg om denne har vært forsvarlig i henhold til forvaltningsparagraf 17 og alminnelige forvaltningsrettslige prinsipper, og ikke en isolert vurdering av konkrete krav i petroleumsloven paragraf 3. Og så nevner jeg også at departementet har nok tatt høyde for dette her i sin vurdering, fordi departementet sendte jo disse tillatelsene på høring, og fikk jo blant annet høringsuttalelser fra Norsk Polarinstitutt og Miljødirektoratet. Så at det skjer en saksbehandling, og at man skal gjøre konkrete vurderinger også i denne midterste fasen, og ta konsekvensen for eksempel av ting som har skjedd,
fra 2013 til 2016. Det fremstår rimelig åpenbart for denne siden. Det var det om forholdet mellom petroleumsloven og forvaltningslovens utredningskrav. Jeg vil også si noe litt om noe om innholdet i utredningsplikten. Og den synes jeg for så vidt er beskrevet godt av Graver på side 249 i det samme bindet. Dette er jo da Gravers forvaltningsrett, tredje utgave. Og man vil se at overskriften er 25.5, ansvaret for sakens opplysning, paragraf 17. Anser dette som såpass kjent at jeg ikke ser noe behov for å gå inn i paragraf 17. Lovteksten gir relativt lite, men det som man kan hente ut fra den vil Graver også kommentere. Og jeg ber retten bla videre til side 252. For det sentrale her er ikke etter mitt skjønn om det er en utredningsplikt, men omfanget av den. Og Graver har der en overskrift som er utredningspliktens omfang. Hva er omfanget av den utredningsplikt som paragraf 17 pålegger? Når vi leser paragraf 17 første ledd, ser vi at formuleringen er kort og fyndig, og det er brukt relativt sterke ord. Forvaltningsorganet skal påse at saken er så godt opplyst som mulig før vedtak treffes. Hva som ligger i så godt opplyst som mulig reiser to spørsmål i to retninger. For det første, tema for undersøkelsen, og for det andre, hvor grundig man må gå til verks. Tema for forvaltningsutredning av saken følger av det rettslige grunnlaget som avgjørelsen skal treffes på. Og da er det jo en parallell til paragraf 3.1 i petroleumsloven og forskriften som sier at man skal ta hensyn til økonomien, ikke sant? Blant annet, og miljøet. Hvilke opplysninger som må fremskaffes, og tema for de, i noen saker er det snakk om en relativt enkel henvendelse til en person for å få opplysninger. Det kan være snakk om å få ut en kobling til et annet dataregister. Det er naturligvis lettere å kreve denne form for undersøkelser, som er enkle å gjennomføre, enn å kreve at det blir satt i gang store omfattende beregninger, etc. Jeg nøyer meg med å ta med det, og vil bare poengtere det som er det sentrale, at det er en relativ utredningsplikt, at den skjerpes i takt med kravets alvorlighetsgrad, vedtakets alvorlighetsgrad, og ikke minst så er det av betydning hvor ofte den type vedtak treffes. Dette er ikke noe masseforvaltningsvedtak, dette er et helt særegent vedtak i norsk forvaltning. Det er ikke ofte det kommer den type vedtak, og de får ekstremt store konsekvenser. Både økonomiske konsekvenser, og ikke minst miljø herunder klimamessige konsekvenser. Når det er tilfelle, så må forvaltningens utredningsplikt gå veldig langt. Jeg har også et punkt som sier at grunnloven supplerer utredningsplikten, altså for miljøkrav og miljøhensyn, så kommer grunnlovens paragraf 112 inn og skjerper plikten til utredning av miljøhensyn ytterligere. Men det følger også av paragraf 112 at de hensyn som skal veies opp mot miljøet må utredes godt. Jamfør det jeg sa innledningsvis knyttet til Alta-dommen og Eckhoffs redegjørelse for den. Så går jeg over til de konkrete saksbehandlingsfeilene hva gjelder de forskjellige faktaområdene det er feil ved. Og da har jeg altså gjort det sånn at jeg gjør meg ferdig med utredningsplikten først, og så kommer jeg til å komme noen kommentarer knyttet til begrunnelsesplikten. Men når det gjelder det underliggende materielle faktaen som ligger Som denne side mener skulle vært sakbehandlet bedre, så vil jo det for begrunnelsesplikten være et speil av utredningsplikten. Så jeg kommer ikke til å gjenta alle disse tingene der. Det første som anføres er at det foreligger manglende utredning av vedtakets klimapåvirkning. Vedtaket åpner et nytt felt og forutsetter letevirksomhet i Barentshavet sør,
og Barentshavet sørøst, med sikte på å opprettholde norsk petroleumsproduksjon på samme nivå som i dag etter 2020. De klimamessige konsekvensene av dette må vurderes, og de må vurderes inngående. Det nytter ikke an å bare skrive det bort med et pennestrøk hvis man har gjort det. Man må ta en fullverdig vurdering av dette. Det er ingen vurdering av om det rent faktisk er mulig å innfri behovet for utslippskutt, samtidig som produksjonsnivået på norsk sokkel opprettholdes etter 2030. Som jo er det dette vedtaket forfølger. Det er ingen vurdering relatert til om det er klokt å stimulere til investering og teknologiutvikling, og hvilken betydning dette har for økt fossilproduksjon nasjonalt, og ikke minst globalt. Og kanskje enda viktigere, det er ingen vurdering begrunnelse med hensyn til, kan stryke begrunnelsedisposisjonen, knyttet til om kvotesystemet vil være effektivt. Retten vil huske de kommentarene denne siden hadde til utfordring forbundet med kvoter. Det var EUs kvotesystem, der en rekke andre usikkerheter knyttet til internasjonale kvotesystemer. Om det i det hele tatt vil være mulig i fremtiden å kjøpe seg ut av sine utslippsbehov. Det er ingen vurdering av det. Det er ingen vurdering av om det er klokt, om det er i det hele tatt forsvarlig å legge til grunn at man kan stole på det og putte alle klimaeggene i den kurven. Jeg er også med i en referanse til dette støtteskrivet fra ILO. Det er jo en del av sakens forberedelsesgrunnlag. Retten har anledning til å gå inn i de selv. Jeg har med en henvisning slik at retten har anledning til å se det som omhandler akkurat dette tema. Ja. Jeg har skrevet forholdet til vurderinger som er gjort. Poenget er at det er ikke sånn at man bare kan nevne disse tingene i den grad. Det er 5700 sider her, eller hva det er. Det skal være vurderinger, analyser, som man kan ettergå og vurdere om er fornuftig. Og det er det ikke. Og så nevner jeg også at det ikke er mulig å komme til selskapene med dette i ettertid. Retten vil huske gjennomgangen av forholdet mellom PUD-vurderinger og vedtak, utvinningstillatelser, sånn som denne saken gjelder. Du kan ikke gå til oljeselskapene om noen år og si forresten så bommet vi litt på de vurderingene knyttet til klimakvoten eller europeiske kvotesystemet, så derfor kan vi ikke la dere bore likevel. Det går ikke. Det er nå man må gjøre den vurderingen. Og så har jeg et punkt 13.2.3, manglende utredning av vedtakets konsekvenser for det lokale miljøet. Dette vedtaket flytter petroleumsvirksomhet lenger nord enn noen gang, og delvis inn i den variable iskantzonen over polarfronten. Her må retten selvfølgelig foreta en konkret vurdering for hver lisens. Jeg henviser til det advokat Hambro ganske nylig har gått gjennom. Men utredningene som er gjort etterlater store spørsmål med hensyn til utfordringen knyttet til variabel iskant polarfront og den særlige økologien i området. Dette har jo kommet særlig klart uttrykk gjennom høringsuttalelsene til Norsk Polarinstitutt og Miljødirektoratet. Jeg nevner også arven etter Nansen som advokat Hambro nettopp gikk gjennom. Og det påberopes også som en saksbehandlingsfeil at ikke dette er utredet grundigere. Jeg nevner på akkurat samme måte som jeg nettopp gjorde at det er ikke mulig å komme til selskapene ettertid med disse. Du kan ikke gå til et oljeselskap og si at dette er litt problematisk med hensyn til isen når man har fått frarådninger fra egne forvaltningsorganer om at dette burde du ikke gjøre. Det går ikke. Og så var det siste punktet under økonomi. Her må man
skille mellom Barentshavet sør-øst og den delen av vedtaket som åpner Barentshavet sør-øst. Og man må spørre seg om utredningen av de økonomiske konsekvensene ved å åpne Barentshavet sør-øst er god nok. Og da har jeg bare skrevet at feilene er så store at det nesten ikke er mulig å begripe at diskonteringsfeilene alene reduserer verdien med nesten 200 milliarder. Og så har jeg også skrevet at bruttofeilen er et symptom, altså at man klarer å bare legge inn 130 millioner ekstra, fordi man summerer kolonnene, sier noe om hvilken saksbehandling som er gjort. Sa jeg millioner, så mente jeg milliarder. Jeg nevner også til sammenligning, sånn som vitne Rosendal nevnte, at man har utfordringer med økonomien knyttet til felt i Barentshavet allerede, og debatten omkring Goliat, som retten vil være kjent med, den er illustrerende. Barentshavet sør, og særlig de konkrete lisensene. Her er det jo ingen utredning som vi vet om. Altså utredningen knyttet til Barentshavet sør-øst, den har vi jo med oss fra konsekvensutredningen. Den blir selvfølgelig en del av utredningsgrunnlaget for åpningen av Barentshavet sør-øst. Det må være rimelig åpenbart. For Barentshavet sør så har man jo en konsekvensutredning fra 1989. Den er jo så gammel at denne siden ikke har sett noen grunn til å gå nærmere inn på de økonomiske vurderingene der. Jeg kan nevne at de diskonterer, bare for å ha sagt det. Men å gå inn og på en måte ha en mening om de økonomiske vurderingene som er gjort på 1989, er god nok saksbehandling for å ta stilling til om det å fortsette videre leteboring i oljeboring i Barentshavet sør, det er ikke mulig. Så har man for Barentshavet sør forvaltningsplanen fra 2010. Den ville være en del av saksbehandlingsgrunnlaget. Men der er det ikke gjort noen økonomiske vurderinger. Utredninger knyttet til økonomi forbundet med videre utvikling i Barentshavet sør finnes iallfall ikke i konkrete dokumenter tilknyttet utvinningstillatelsene. Det vil være en rekke dokumenter, i hvilken grad staten vil gå inn i de eller ikke, det vet selvfølgelig ikke jeg, som tar for seg økonomien generelt på sokkelen, og betydningen det har for å fortsette videre akkurat i Barentshavet sør. Det får retten vurdere, men jeg vil bare si at det sier seg nærmest selv at hvis man kan isolere virksomhet på norsk sokkel til de lønnsomme områdene, så vil jo det være gunstig både for økonomien og miljøet. Så det å foreta isolerte vurderinger for områder, snarere enn å ha en helhetlig tilnærming til sokkelen som helhet, det er god utredning. Og i og med at det kan få miljøkonsekvenser, så må det også kunne forventes og kreves. Så er det jo det at frem til relativt nylig, så kan det kanskje, da sier jeg kanskje, ha vært forsvarlig fra statens side, å legge til grunn at det er klokt å drive oljevirksomhet av økonomisk hensyn. Men så viser jeg til dette paradigmeskiftet, som staten også må ta inn over seg. Det er ikke sånn at ikke staten er kjent med disse tingene. Og det gjør at staten må løfte blikket, Olje- og energidepartementet må løfte blikket, ta konsekvensene av de ytre forhold, og vurdere om økonomien nå konkret sett er så god at vi skal gå videre med dette. Og da er det selvfølgelig ikke økonomien forbundet med norsk sokkel i dag, ikke i morgen, ikke om et år, ikke om 5 år. Det er ikke snakk om å skru av nå. Men det er om å ta stilling til om den oljen og den gassen som skal komme om 20 år, skal vi ha den? Vil den være lønnsom? Det er det man skal ta stilling til. Noen fasiter får man selvfølgelig ikke, men man burde gjøre de beste vurderinger. For det er knapt noen spørsmål som får større konsekvenser for norsk samfunnsliv enn det.
Jeg nevner også her at det ikke er mulig å komme tilbake til selskapene senere og si at nei, nå er ikke økonomien lønnsom lenger, så dere får, for statens del, for samfunnets del, så dere får ikke lov til å utvikle, selv om dere selv mener at dette blir lønnsomt. Og så har jeg et punkt samlet om utredningen. Saksbehandlingen skal jo vurderes under ett. Så disse forholdene må ses i sammenheng. Punkt 13.3. Begrunnelsesplikt. I disposisjonen så står det at begrunnelsesplikten den er forankret i alminnelige forvaltningsrettslige prinsipper og grunnloven paragraf 112. Når jeg sier det, så står det helt bevisst ikke forvaltningsloven, for forvaltningslovens begrunnelsesplikt, den er snevrere enn det. Den er først og fremst partsformulert, og har noen unntak og så videre. Men denne side vil klart hevde at for vedtak som har vesentlige miljøkonsekvenser, så er forvaltningen forpliktet til å begrunne vedtaket ut fra miljøhensyn. Som enhver som har skrevet beslutninger, være det seg i domstolen eller i forvaltningen, så vet man effekten av å måtte skrive en begrunnelse. Og da tenker jeg på den samtidige begrunnelsen. En samtidig begrunnelse tvinger en til å gjøre avveininger og resonere gjennom den beslutningen man gjør. Hvis man bare treffer en beslutning uten å skrive en begrunnelse, så er det lett å skyve til side viktige hensyn av en eller annen grunn. Man kan kanskje ønske et resultat veldig, veldig sterkt. Hvis man ikke trenger å formulere hvorfor det ønsket skal bli få gjennomslag, så er det lettere å komme til den beslutningen. Og man trenger heller ikke i like stor grad å forsvare det ettertid. Retten har sett vedtaket. Vi trenger ikke å slå opp i det på nytt, men at det ikke er foretatt noen vurdering og noen begrunnelse i tråd med alle de punktene vi nettopp har vært igjennom hva gjelder utredningsplikten, det er helt klart. Så hvis retten er enig at det er en begrunnelsesplikt, så er den brutt. Og da er det innvirkningsspørsmålet som på en måte blir det da sentrale. Det skal jeg komme straks tilbake til. Når jeg nå sier at dette er forankret i grunnloven 112, alminnelige forvaltningsrettslige prinsipper, så er ikke det noe jeg har funnet på selv. Hvis vi slår opp på side 398 i utdraget, så vil vi være i Bakker sin forvaltningsrettsbok, miljørettsbok. Inge Lorang Bakker. Side 398. Ja, er det bind 1? Bind 2. Den er jo skrevet før grunnlovsendringen. Vi vet at grunnloven 112 styrket miljøparagrafen, så det som gjelder for 110b, det gjelder jo i det minste for 112. Når forvaltningen skal ivareta miljøhensyn i henhold til fullmaktslovgivningen, vil grunnloven 110b virke som et direktiv med krav til skjønnsutøvning og saksbehandling. Dette gir i sin tur domstolen et redskap i kontrollen med forvaltningen. Og så står det, det er riktignok ikke slik at domstolen kan foreta en full overprøving av forvaltningsskjønnet i forhold til grunnloven 110b. Altså fra denne siden vil det være et poeng i denne sammenheng å bare fremheve at dette var før 112, og også at poenget, at det er formulert som en full overprøving. At det er en eller annen form for skjønnsmargin eller terskel som er fri, det er en annen sak.
Men grunnlovsbestemmelsen innebærer krav om at miljøhensyn skal ivaretas gjennom lovanvendelse, saksbehandling og klarlegging av det faktiske grunnlaget forvaltningens vedtak. Det kan medføre strengere krav om utredning av miljøhensyn før naturinngrep, formelt bygd på forvaltningens regler om utredningsplikt. Altså, hjemmelen for det er utredningsplikten i forvaltningsloven, men grunnloven 112, i dette tilfellet 110b, støtter og bygger opp den bestemmelsen. Det kan etter omstendighetene bety at miljøinteresserte og deres organisasjoner må få uttale seg om saken før vedtak blir truffet, selv om de ikke har partstilling etter forvaltningsloven. Ikke sant? Man avviker fra det normale forvaltningsretten av miljøhensyn. Og vedtaket må begrunnes slik at det viser at miljøhensyn er trukket inn og vurdert på en forsvarlig måte. Hvis ikke, kan det føre til at vedtaket må kjennes ugyldig. Det kan skje etter mønster fra Isene-dommen, rettstiden 1981, side 745, der et forkjøpsvedtak etter konsesjonsloven 1974 ble kjent ugyldig fordi begrunnelsen ikke viste at forvaltningen hadde foretatt alle de overveielser som måtte til for å forsvare et så inngripende vedtak som saken gjaldt. Den dommen finner retten i utdraget. Den er antakeligvis kjent stoff også, men jeg ser ikke noen grunn til å gå inn i den i detalj. Men prinsipp der gjør seg jo da enda større grad gjeldende når man har en grunnlovsbestemmelse som skal verne miljø. Når det gjelder den konkrete begrunnelsen vi savner, så har jeg allerede kommentert det. Og det er de samme forholdene som denne side savner utredet i større grad. Da har jeg kommet til punkt 3.4, innvirkning. Utgangspunktet er jo det som kalles en analogisk vi kan ta det i teksten, tror jeg. Hvis vi slår opp på side 10, hvis retten kommer til at det er saksbehandlingsfeil, noe retten etter vårt skjønn ikke kan unngå å komme til, så må retten ta stilling til om disse saksbehandlingsfeilene har virket inn. Skal vi se. Ja, er du på... Unnskyld, jeg er på denne, det skjønner jeg var forvirrende, den siste tilleggsblekka. Tilleggsblekka. Da er vi i Eckhoff-Smith, det er også... Side 10. Da er vi fortsatt i Eckhoff-Smith sin lærebok i forvaltningsrett. I utdraget vil retten også finne det Graver skriver om dette. Han skriver jo litt, jeg skal ikke si mer komplisert, men mer inngående. Men jeg tror for rettens del så er det greit å ha grunnprinsippet med seg, og jeg tror det er tilstrekkelig det som står her. Tilblivelsesmanger 2. Feil i saksbehandlingen. Virkning av feil ved enkeltvedtak. Den viktigste grunnen til at saksbehandlingsregler, til å ha saksbehandlingsregler er å sikre riktige avgjørelser. Selv om mange regler, for eksempel habilitetsreglene i forvaltningsloven kapittel 2, også har andre viktige formål, kan det derfor være grunn til å se bort fra feil som vanskelig kan tenkes å ha påvirket resultatet. Dette er hovedregelen både i sivilprosessen og straffprosessen, allerede før forvaltningsloven la domstolen samme utgangspunkt i grunn, også i forvaltningssaker. For enkeltvedtak er denne rettstilstanden nå lovfestet i forvaltningsloven paragraf 41. Den gjelder bare feil som skyldes brudd på forvaltningsloven eller regler gitt i medhold av den. Men den kan i stor utstrekning anvendes analogisk på andre saksbehandlingsfeil. Ikke sant? Det forvaltningsloven paragraf 41 sier er at visse vedtak, tross sine feil, er gyldige. Den sier ikke at alle andre vedtak som lider av feil i saksbehandlingen er ugyldige. Formuleringen er valgt med hensikt og må altså ikke tolkes antitetisk. Bestemmelsen gir mulighet for å anse et vedtak gyldig, selv om det er begått feil som kan ha påvirket resultatet. Hvis det vil være til skade for parten om vedtaket blir kjent ugyldig, kan dette i mange tilfeller være en rimelig løsning. Det er altså en annen vurdering.
Bestemmelsen gir anvisning på en sannsynlighetsvurdering. At den er formet annerledes enn tvisteloven paragraf 29-21 og straffeprosessloven 3-4-3 medfører neppe særlig forskjell i hvilken grad av sannsynlighet som kreves. For å kjenne et vedtak ugyldig trengs ikke overvekt av sannsynlighet for at feilen kan ha påvirket resultatet. Det er nok at det er en ikke helt fjerntliggende mulighet for det. Det er altså ikke noe krav at feilen faktisk har virket inn. Også momenter, hvilken sannsynlighetsgrad som må kreves, kan for øvrig variere. Jo grovere eller mer tallrike feilene er, og jo mer inngripende vedtaket det dreier seg om, desto større grunn er det til å statuere ugyldighet, selv om det er lite sannsynlig at den enkelte feil kan ha hatt betydning for avgjørelsen innhold. Og da vil jo denne side hevde at det er ekstremt grove feil. Det kommer særlig til syne ved økonomien, men det er også et generelt poeng. Og vedtaket er usedvanlig viktig. Altså fra olje- og energidepartementet sitt perspektiv, så kan det godt hende at det oppleves rutinemessig å utlyse og tildele disse. Det skal ikke jeg ha en mening om. Men i sammenheng med alle øvrige forvaltningsvedtak i Norge, så er dette helt ekstremt viktig. Og særlig når det i realiteten åpner et helt nytt område for petroleumsvirksomhet for første gang på 20 år. Jeg tar med meg neste side om begrunnelse. I utgangspunktet så står det i andre fulle avsnitt at det ikke er gitt begrunnelse og vedtaket, eller at begrunnelsen ikke tilfredsstiller lovens krav, kan i seg selv sjelden føre til, antas, å ha øvet innflytelse på avgjørelsens innhold. De foregående overveielser kan naturligvis ha vært bestemmende for utfallet, men det er annerledes med den formelle begrunnelsen som gis. Og så står det neste avsnitt. Men uansett om begrunnelsen tilfredsstiller lovens krav, kan den gi en pekepinn om at vedtaket lider av andre feil, for eksempel at det er tatt utenforliggende hensyn. I slike tilfeller kan det komme på tale og kjenne vedtaket gyldig av disse andre grunnene. Og det samme kan skje dersom begrunnelsen er misvisende forstand at det tegner et korrekt bilde, som den reelle begrunnelsen ikke er dekning for, med det resultatet at en part unnlater å klage, slik at han ville ha gjort det dersom den reelle begrunnelsen hadde vært reflektert, ville i praksis lett avhengig av hva som lar seg bevise. Men så, under tiden skal vi se. Ja, jeg tar med meg det som går på opphevelse, siste avsnitt. Det følger ikke av forvaltningsloven selv at et vedtak kan underkjennes av den her nevnte grunn. Men det er antatt i rettspraksis, så da er vi tilbake til denne ICN-avgjørelsen. Underkjente Høyesterett et forkjøpsvedtak fordi det var mangler ved begrunnelsen som kan tyde på svikt ved selve avgjørelsen. Rettstidende 1999, side 861 Henium, om delingsnektelse etter 55 i jordloven av 1955, bygger på lignende synspunkter. Her uttalte retten at begrunnelsen ikke var tilfredsstillende, og tok dette som et tegn på at landbruksinteresse var sterkere favorisert enn loven ga adgang til. Ikke sant? Tilsvarende her. Hvis petroleumsinteresser er lagt for stor vekt. Noe brudd på lovens krav til begrunnelse forelå ikke i disse sakene. Begrunnelsen tjente som indisium på at det var gjort andre feil. Andre eksempler finnes sånn og sånn. Da har vi vært gjennom den jussen som var nødvendig å ha på plass fra denne side. Rent faktisk så fremstår det rimelig åpenbart fra denne side at de feilene som er påvist kan ha, sannsynligvis har, innvirket på vedtaket. Dette gjelder alle feilene og alle vedtaket. Feilene i sum, selvfølgelig. Men kommer særlig til syne hva gjelder feilene for åpningen av Barentshavet sør-øst. Hvis det hadde kommet andre tall inn i den stortingsprosessen som var, hvis de hadde fått annen betoning av klima
utfordringene, så ville det kunne fått et annet resultat allerede der. Hvis Stortinget hadde presentert for at Barentshavet sør-øst, etter de vurderingene som vi har grunnlag for nå, mest sannsynlig vil gi milliardunderskudd, så er det ekstremt vanskelig å tenke seg at man ville åpnet. Den feilen blir selvfølgelig med videre. Inn i prosessen knyttet til de konkrete utvinningstillatelsene, hvor OED har en selvstendig utredningsplikt. Hvis man der hadde vært bevisst på at det ville føre til underskudd for staten, så ville det innvirket. Og det er det rett leder til at vedtaket også som følge av saksbehandlingsfeil er ugyldig. Og det leder meg over til denne sides påstand, og det er at kongelig resolusjon av 10. juni 2016 er helt eller delvis ugyldig. Så skal retten få et påstandsskriv. Ja, fint. Takk. Ja. Skal vi se. Du, du var før du gikk... løs på dette med saksbehandlingsfeil. Inne på feil i faktum. Ja. Du er ikke gjenspeilet i din disposisjon, men det gjør ikke noe. Men skal jeg oppfatte det slik at det er et selvstendig grunnlag for, eller en anførsel for ugyldighet? Ja. En selvstendig materiell anførsel. Ja. Men sammenhengen mellom saksbehandlingen knyttet til utredning og begrunnelse er så tett at vi er usikre på om det tilfører noe mer, men anføres på selvstendig grunnlag. Ja. Ja, fint. Takk. Takk for det.